Med utgangspunkt i den store skredkatastrofen i Rissa i april 1978, skal vi se nærmere på hva kvikkleire er, og hvordan skred i kvikkleire kan føre til store ødeleggelser. Dette er et alvorlig problem innenfor de ca. 5000 kvadratkilometer med marine leireavsetninger i Norge. La oss se litt på de geologiske forhold og forutsetningene for slike skred. Under siste istid, for ca. 20 000 år siden, var store deler av det nordlige halvkullet dekket av isbreer. Hele Skandinavia lå presset ned under et opptil 3000 meter tykt islag. Da klimaet ble varmere, trengte havet fram etter hvert som isen smeltet. Og for ca. 11 000 år siden var forholdene langs kysten av Norge omtrent lik forholdene på Svalbard og Grønland i dag. Slamførende smeltevann fra breene rant ut i fjorder og bukter, hvor fin sand og leire ble avsatt i sjøen. Fordi isen smeltet, avtok vekten etter hvert, og landet begynte å heve seg. På denne måten ble marine avsetninger etter hvert tørrlagt. Slike områder er merket med grønn farge på kartet. Marine områder kan vi i dag finne opp til over 200 meters høyde. I Norge og Sverige er dette blant de mest fruktbare jordbruksarealer, og med relativt tett bosetting. Ser vi på et typisk profil fra disse områdene, finner vi at den ujevne bergoverflaten har skogkledte åser med forsenkninger, mer eller mindre fylt med marine sedimenter. Med tiden har regn og overflatevann erodert bekkedaler i sedimentene, og de øverste meterne er omdannet til tørrskorpe. Samtidig kan også dypere deler av leireavsetningen utsettes for endringer. Fra sprekker i berggrunnen og gjennom sandlag kan grunnvann langsomt vaske det opprinnelige saltet ut av porene i leira og forandre dens egenskaper. Den blir kvikk. I naturlig, uforstyrret tilstand har kvikkleire en fast struktur og tåler en viss belastning. Hvis derimot belastningen blir for stor, vil kornstrukturen bryte sammen og leira blir flytende, som en tykk suppe. Denne drastiske forandring i konsistens er typisk for kvikkleire, og inntreffer når porevannets saltinnhold blir mindre enn 1 gram per liter. Forurensninger i grunnvannet kan også bidra til kvikkleiredannelse. For å illustrere saltets betydning for leiras mekaniske egenskaper, kan vi tilføre litt vanlig kjøkkensalt. Saltet løses opp i porevannet, og saltionene påvirker leirmineralene slik at de tiltrekker hverandre, og leiras omrørte fasthet øker drastisk. Vi har nå sett hva kvikkleire er. La oss gå over til Rissa og kvikkleireskredet som inntraff den 29. april 1978. Dette flyfoto ble tatt noen år før skredet fant sted. Nederst til høyre ser vi litt av Trondheimsfjorden, og til venstre ser vi litt av innsjøen Botnen. Mellom fjorden og Botnen ligger et relativt flatt område med marine avsetninger, hvor det i over 1000 år har vært drevet jordbruk. Denne modellen viser beliggenheten av gårdene og veiene på stedet, før leirskredet fant sted. La oss se litt nærmere på denne gården, hvor skredet startet. Eieren skulle lage et tilbygg til låven. Utgravningen av 700 kubikkmeter tok 2 dager, og de utgravde massene ble plassert i en 2 meter høy fylling nede ved strandkanten av innsjøen Botnen. Like etter at arbeidene var ferdige, gled plutselig fyllingen og ca. 70 meter av stranden ut og forsvant i vannet. Det var belastningen av fyllmassene som førte til den første utglidningen. Skredet utviklet seg deretter gradvis bakover i skråningen opp mot høyre. En smalfilmamatør fra Rissa, Kjell Karlsen, kommer tilfeldigvis forbi med sitt nye 8 mm kamera.
tar oppstilling ned ved stranden, og for første gang i historien blir et kvikkleireskred filmet. På dette tidspunkt er skredet omtrent 200 meter bredt. Mindre utglidninger skjer hele tiden. Og leirmassene sklir ut i vannet hvor de lager bølger som forplanter seg utover. Hver ny utglidning resulterer i en fullstendig omrøring av kvikkleira. Vi ser hvordan kvikkleira blir helt flytende. Skredmassene plasker mot nedre skredkant og flyter deretter nedover skredgropa, omtrent som en elv. I bakgrunnen ser vi gården hvor skredet startet. Denne bakovergripende utviklingen av skredet varer i omtrent 40 minutter. Skredgropa er 450 meter lang og dekker et areal på ca. 30 mål. Skredområdet ser ut som en lang og smal grøft, med en trang åpning ut mot innsjøen Botnen. Dette er imidlertid bare innledningen til katastrofen. Helt plutselig løsner et stort flak, og filmfotografen må løpe for livet for ikke å bli tatt av skredmassene. Et øyenvitne forteller. Plutselig løsner et ca. 200 meter bredt område, innbefattet den gamle skolen. Hele området synker ned, og skredmassene brøyter seg vei ned skråningen mot Botnen. Mesteparten av leirmassene forsvinner ut i vannet, men en del blir stuvet opp i en voll nede ved strandkanten. En ny stor skredåpning har nå dannet seg ut mot vannet. Lensmannen er i mellomtiden kommet til stede og forstengt veiene inn til området. Sammen med de som bor på denne gården, unnslipper han med bil like før husene ble tatt av skredet. Folkene på nabogården blir samtidig varslet, og alle, unntatt en kvinne i rullestol, kommer seg i sikkerhet. Rett før også dette huset blir tatt. Filmfotografen er så vidt kommet inn på tryggere grunn. Så fortsetter han filmingen og får akkurat med et nytt stort område som raser ut. Store flak av fast tørrskorpe, i noen tilfeller med hele hus på, seiler nedover på den flytende kvikkleira. Dette huset har en fart på ca. 30 km i timen. Dette huset roterer langsomt rundt sin egen akse på sin tragiske ferd mot ødeleggelsen. På meget kort tid, bare ca. 5 minutter etter at flaket med den gamle skolen løsnet, har skredet utvidet seg omtrent 1 kilometer langs fjellsiden. Den videre skredutviklingen er ikke lenger så rask, men fortsatt er det bevegelse i massene. Filmamatør nummer 2, Knut Singstad, har tatt med sitt kamera og funnet seg en trygg plass oppe i åssiden,
hvorfra han filmet de siste rester av selve skredet like nedenfor der han sto. Cirka 40 mennesker befant seg i skredområdet da hovedskredet løsnet. Men på dette tidspunktet hadde ingen oversikt over hvor mange som var kommet seg i sikkerhet. Et redningshelikopter fra Øreland er kommet til og avsøker hele området for å se etter overlevende. Nye skredmasser beveger seg stadig nedover skråningen, treffer skredkanten på motsatt side og blir presset mot høyre og fortsetter nedover mot vannet. Langs de bratte skredkantene går det stadig nye utglidninger. Her løsner en stor leirblokk, og vi kan tydelig se hvordan kvikkleira blir gradvis mer omrørt, og plutselig blir den helt flytende. Denne oversikten ble tatt om kvelden, omtrent 4 timer etter at skredet startet. I denne delen av skredet er selve glideflaten blottlagt, og vi kan se hvordan massene har glidd ut i retning fra fjellet, og deretter fulgt skredgropa nedover mot vannet. Dette hvite huset ble tatt av et av de mange små etterras som inntraff de første dagene. Låven på nabogården ble også ødelagt. Små bekker som rant ned i skredgropa gjorde massene enda bløtere. De to hovedveiene gjennom området ble tatt av hovedskredet. Fra denne gården, som ligger på fjell, var det mange som sto og så på tragedien som rammet hjembygda. Her ser vi igjen gården hvor det hele begynte. Da hovedskredet gikk ut i botnen, oppstod det flere store flodbølger som forplantet seg over vannet til tettstedet Leira i den andre enden, ca. 5 kilometer unna. Området ble oversvømmet og flere hus fullstendig knust. Særlig ille gikk det ut over sagbruket og de andre husene som lå nærmest strandkanten. Fra de truede områdene rundt skredet ble ca. 200 mennesker evakuert over på sikker grunn. Hjelpearbeidet ble ledet av politiet med god støtte av militært personell og frivillige hjelpemannskaper. Det utraste området er på 330 mål, og ca. 6 millioner kubikkmeter jord og leire forsvant i innsjøen. 7 gårdsbruk og 5 beboelseshus ble tatt av skredet. De materielle tapene ble dekket av Statens naturskadefond og av private forsikringsselskaper. Av de 40 personer som befant seg i skredområdet, var det bare én som omkom. Flere gårdsbruk og hus lå nær skredkanten. Det var derfor nødvendig å få kartlagt sikkerheten for disse områdene så snart som mulig. Omfattende geotekniske undersøkelser ble derfor satt i gang. Sonderinger og vingeboringer ble utført for å bestemme dybder til fjell og omfanget av kvikkleireforekomster. I tillegg ble uforstyrrede leirprøver tatt opp med stempelprøvetaker for grundigere undersøkelser og analyser. Først ble det foretatt en visuell undersøkelse av leira i felten. Så
så ble prøvesylinderne registrert. Deretter pakket i kasser og sendt til Norges geotekniske institutt i Oslo. I laboratoriet skyves leirprøven ut av sylinderen. Blir delt opp i mindre biter for ulike tester og analyser, som for eksempel vanninnhold og flytegrense. Skjærfastheten måles her ved hjelp av konus. Mer avanserte treaksial- og skjærforsøk ble også utført for å få et pålitelig grunnlag til å beregne skredkantenes stabilitet. Resultatene er her opptegnet i et typisk geoteknisk profil fra Rissa. Den blå linjen viser at gjennomsnittlig vanninnhold er ca. 30%. Legg merke til at i zonen med kvikkleire er vanninnholdet ca. 5-10% høyere enn flytegrensen. Den grønne linjen viser leiras uforstyrrede vingebordfasthet, mens den røde viser at den omrørte fastheten er så lav i kvikkleiresonen at den knapt er målbar. Resultatet av disse geotekniske undersøkelsene viste at det var nødvendig med omfattende stabiliseringsarbeider. Den 15-20 meter høye skredkanten langs åssiden inneholdt fortsatt store mengder kvikkleire som måtte fjernes. Da det var fjell i bakkant, var det mulig å sprenge massene ned. 5-10 meters dype hull ble boret, både på toppen og langs foten av den gjenstående kvikkleireterrassen. Det ble brukt 1 kilo dynamitt per 100 kubikkmeter leire. Sprengningene gjør kvikkleira flytende, og vi kan se hvordan disse massene graver seg ned i den allerede tørkede skorpa i bunnen av skredgropa. Etter en serie sprengninger ble hele den 1 kilometer lange kvikkleireterrassen langs fjellsiden fjernet. Den 5-10 meter høye skredkanten på den andre siden kunne derimot jevnes ut med maskiner. Leira var også her meget bløt, så man valgte å gjøre dette arbeidet om vinteren da leira var frosset, og maskinene kunne kjøre på telelaget. I løpet av 10 måneder etter skredulykken var hele området stabilisert og grovplanert. Året etter begynte arbeidet på den nye veien til erstatning for den som ble tatt av skredet. Veien ble sprengt ut i fjell langs åssiden i en lengde av ca. 1 kilometer. Nede i området var det fortsatt bløtt, og veien ble derfor lagt over det smaleste partiet av skredgropa. Nye våningshus og driftsbygninger ble bygget. 4 år etter var hele området rehabilitert, og sporene etter den store skredulykken var nesten visket ut. I
I skredgropa er jorda igjen dyrket opp, og avlingen høstes inn. Leiskredet i Rissa ga støtet til at det i 1979 ble startet en kartlegging av potensielle skredfarlige kvikkleireområder i Norge. Formålet med kartleggingen er å kunne redusere antallet og omfanget av framtidige kvikkleireskred.